Da skal vi over til noe ganske annet. Magnus Devold har vært ute og laget en liten på gaten spalte. Magnus, kan du komme inn? Ja, Magnus har vært ute på gaten, og du skulle gjennomføre en blindetest, Magnus. Ja. Men litt av grunnen til at du også nå går litt rart, fortell det. Sånn. Det er at jeg har... Jeg trodde det var den som skulle holde blindtesten som skulle være blind. Ja, og derfor tok du på deg? Jeg tok på meg blinde linser, som gjør at jeg ikke ser noen ting. Ja, så du ser ingenting nå? Nei. I det hele tatt? Nei. Er det svarte linser? Svarte linser? Ja. Så du har vært... Hører jeg noen lyder bak her? Skal dere gjøre noe spøk fordi jeg er blind? Vi skal ikke gjøre noe spøk fordi du er blind. Det vil vi aldri finne på. Nei, men det er jo fint. Men fortell hva du har gjort. Jeg har vært ute på gaten, som sagt, lagt en blindtest. Ja. Hvor jeg har sjekket om folk skulle kunne smake forskjell på forskjellige typer cola. Det viste seg å være veldig, veldig vanskelig å få gjennomført testen, både fordi jeg var blind, men også fordi testdeltakerne var helt forferdelig dårlige og kunnskapsløse. Ja, da ser vi på når Magnus Devold... Nei, du kan få introdusere innslaget ditt selv. I kamera? Ja. Da ser vi på innslaget der jeg er på gaten og gjennomfører en blindtest, hvor folk skal smake forskjell på forskjellige typer cola. Velbekomme. 3 av 6 nordmenn vi har spurt hevder de kan smake forskjell på forskjellige typer cola. Kan det virkelig være sant? For å finne ut av det må vi gjennomføre en såkalt blindtest. Unnskyld, jeg kommer fra TV Norge. Har du lyst til å være med på en liten blindtest rett der borte? Unnskyld. Jeg lurte på om du ville være med på en liten blindtest. Jeg kommer fra TV Norge. Unnskyld. Har du lyst til å være med på en blindtest på TV Norge? Ja! Så dere er 2-3 stykker. Drikker dere mye brus, eller? Går et par liter i uka. Det gjør det? Ja. Se. Sitter det bra? Ja. Du ser ingenting? Nei. Nei? Det er herlig. Da skal jeg bare helle 3 forskjellige typer brus oppi 3 glass. Som jeg har plassert på bordet her. Så da begynner vi med å helle opp i det blå glasset. Og så det røde. Ikke lov å smugkikke underveis. 3 glass her, så kan du... Oi, oi. Bare redde de glassene som reddes kan. Skal vi se, da skal jeg bare ta deg i bind igjen. Sånn. Hvis du vil begynne med det blå, for eksempel. Du tar det blå glasset først. Ja, gul kanskje. Gule. Blå-gule. Ja, jeg setter den her. Du setter den på vanlig cola. Hva med det gule? Jeg tror du kan ikke da. Setter den der, ja, og så setter jeg den der. Ja. Da er det bare å avduke, så får vi se hva testen sier. Og det er at den gule er det. Cola-free. Pepsi, og i den blå er det Coca-Cola. Ja, ja. Så det var... Inte etter den der, det var ikke helt riktig. Nei. Tusen takk for at dere var med. Tusen takk for at du stilte opp. Takk til. Og ha en kjempefin dag videre. Ha det bra. Det var det vi hadde på i dag. Vi er tilbake igjen på...